Og så er det skåringer i ham. Han viste i den islandske ligaen for Breidablikk. Kornik, innleggsposisjon, blir blokkert av Trippic, og Rosenborg får hjørnespark direkte. Ja, smart trekk faktisk på avspark der også, hvor de befolker en del til venstre, og så kommer ballen til høyre. Kornik som får slått inn via en hardt arbeidende Trippic, og tidlig corner. Adrian Pereira over for å ta den med sin venstre fot. Variant. Bjørlo. Innøv dette her. Holse. Det farlig. Den endrer retning til ny corner. Strålende innsatt av Jasbekk. Han liker dette her også, Salve snakker imot at det litt fysisk. Alvar Tjaka, han sto med på sidelinja i halvår. Dette bra. Henriksen på vei gjennom, men snubler i sine egne bein. Kommer seg likevel i posisjon. Oi, oi, oi. Det nesten. Det Diop som redder på strek. Så må han få tåa på den igjen. Duell med Thorvarsson. Her kommer Sande Svensen. Venter på Haugen. Tilbake til Viking. Ja, i situasjon nummer to gjør han det. Kan her utfordre. Innlegg smart. Og her i returrommet. Det den første store sjansen for Viking. Og det Patrick Jasbekk som kommer fram. Avslutter rett på André Hansen. Patinama. Ja, det løpet på riktig side. Flagget nede for Nilsen Tangen. Så kommer seg innenfor. Skal Viking her ta ledelsen? Salve seg. Oi, tverligere. Det en kjempemulighet. Dem opp da. Her kommer den forrige sjansen. Ja, det lukter offside, men det vanskelig å se hvor Ulrik Utegård Jensen Og det jo kanskje en bra ting med VAR, da, at man holder det flagget nede, så må man få svaret dersom det blir mål. Det blir det ikke, for Salvesen smeller den i metallet. Et godt vikingangrep. Det veldig små marginer unna 0-1. Fire målgivende siste sesong. Svinger den inn i farlig område. Salvesen igjen! Også en god redning av André Hansen. Sjanse for Salvesen ikke offside. Ballen spretter naturligvis foran han, som gjør det litt vanskeligere, men det skal være mulig å score der. Smart slott. Salvesen kommer seg fri. Ja, nå har det blitt advart for flere anledninger her, Rosenborg. André Hansen havner i nettet, men ikke ballen. Henriksen nede her. Ser Solbakken fram og setter press. Reita, presis mot Bjørlo. Tar ned den på låret. Henriksen. Her kommer den på touch 2. Ut til Pereira. Kombinasjoner, som du sier, og så det igjennom. Her kan det bli farlig andre veien. Ingasson. Spissvinkel. Har god kontroll på det skuddet, Patrick Gunnarsson. Men artig at det skjer noe foran begge målene. Og Ingasson frisk, altså. Han bevegelig. Han våger å prøve på ting. Jeg tror det godt for han å bare få i vei en avslutning også. Da kjenner man som spiss at man virkelig med i kampen. Manglet jo gjennombrudskraft totalt i den cupkampen da Viking vann 2-0. Rosenborg hadde svært lite å komme med offensivt. Smelt i tverleggeren og smelt i duellene. Her kommer det kanskje en til. Ja, bra. Med brystkassa der fra Thorvaldsson. Men det går for tøft til verk, så får det gule kortet. Kampens første. Her kommer den. Opp med armene, litt i siden på hovedet til Brekalo. Det ikke noe slag. Der sier Espen Eskås at denne første omgangen over. Det står 0-0 mellom Rosenborg og Viking. Vi tar en liten pause, så vi straks tilbake med... Ellers må vi koble på midtbanen og få indre løperne mer involvert enn vi har klart. Lykke til, André. Takk. Ja, treneren har vel sett samme kampen som oss. Høres sånn ut, ja. Veldig godt oppsummert av begge to. Får beskjed på øret her. Oi, den lekker fra Solbakken. Lurer Henriksen.
treffer med innlegget. Velger å rode ned. Tange Nilsen. Høy opp. Brøyter seg fram på et vis. Det var en mann, det var to. Skal innlegget komme? Får et hjørnespark. Ja, det var et godt initiativ det av Diop. I farlig område. Diop, og der. Fram på med kne der. Brekalo bryter. Salvesen gjennom. Prøver å forlenge den med pannebrasken. Ingen med på den stikkeren fra Sam Rogers. Og det Bjørlo. Og Thorvaldsson til slutt vel. Og inn da med Sadiku, Oscar Aga og gammel publikumsfavoritt på Lerkendal. Per Siljan Skjelbred. Da får vi se på Sadiku. Her kommer han. But we got to be more, have more quality in the last third. Hopefully it'll be better now. What needs to happen the last 30 minutes for you to win this game? Just keep being aggressive. Like I said, being... Bedre kvalitet, bedre presisjon, og den kommer der. Og det Adrian Pereira som gjør det. Med venstre foten. Først Kornik med innlegget. Så det Pereira som holder seg fremme her først. Så vinner han den. Hvorfor ikke prøve lykken? Han tar Gunnarsson litt på senga der. Sent reagert av keeper, men tar ingenting bort fra en deilig avslutning. Ja, reagerer sent Gunnarsson. Det er sikten at de oppstår foran ham. Adrian Pereira mot sin gamle klubb. Tungt for Viking selvfølgelig. Kommer et gult kort også. Etter hver kanskje. Riktig. Ut med Sander Svensen, som var toneangivende i første omgang, og inn med Hamlet ut av laget her da, i premieren. Det er farlig! Kommer inn med stor kraft på første stolpe. Hvem er egentlig sist på den ballen? Drøye 20 minutter unna en pangstart på sesongen her, Rosenborg. Det er rett etter bytten og skåringen, og så ser man et helt annet kroppsspråk. Inn kommer en gammel vikingfavoritt, Birker Bjarnason. Børkeie skal inn for Ryttegård Jensen. Det har vært med å holde nullen så langt i sin... Lerkendal-debut for Rosenborg. Et ungdomstalent av dimensjoner. Dette er bra igjen av Solbakken. Drar seg gjennom. Tange Nilsen til Salvesen. Innlegget hendes unna Rogers. Tar ned den. Frispark til Aga. Og det betyr rødt kort, det. Ja, det er rødt kort til Patinama. Det er vanskelig å holde hodet kaldt da, i en seriepremiere og så videre, men det er jo så unødvendig mot feilvendt spiller å tråkke til såpass som Patinama gjør der. Bra først av Sadiku, men den... Får Viking med 10 mann i Trondheim. Skjelbred gjør dette bra. Innlegget foran mål, og Sadiku er nære. Skåring i debuten. Han blir svimmel i alle disse byttene. Niklas Sandberg som kommer inn for Harald Nilsen Tangen.
15.104 tilskuere på plass. Gule kortet også til Marcus Henriksen. Fellingen på Agustino. Begynner å bli ganske full den boka til dommer Espen Eskås også. Igjen et helt korrekt gult kort. Trippic ut fra Pereira. Sandberg kommet inn. Gjør det bra. Haugen blir revet over endene. Nå gjør Trippic her. Innlegg. Trolig. Inn i feltet, og det heading fra Brekalo. Havner hos... Ja, med flere fine involveringer etter at han kom inn. Selv om han misser den. På jakt etter utligningen. Haugen header inn. Salvesen med Henriksen i ryggen. Henriksen vinner duellen. Og bare lemper den opp. Fikk ut byen sin mot Viking. September i fjor. Henriksen får den unna. Inn i 6-7 hodedueller på rad nå. Mister Solbakken den til Aga. Som får frisparket. Nå ble kort. Noterer det. 8. gang på rad. Og vinner åpningskampen for første gang siden 2017. Ja, han kan puste ut her. Sitter Rekdal.